Ja, du vet, det er ingen ros som er så ærlig som den som kommer for deg selv. Ja, den kom fra deg, men det var fra min LinkedIn. Uffa meg, nå kjeder jeg meg nesten for deg. Men det er sant, jeg løper, og flere av dere har jo snakket om at dette er et ganske langt løp. Og jeg synes det er veldig fascinerende når folk sier at dette tar 10-15 år, akkurat som liksom de 10-15 årene bare passerer sånn stille og rolig uten at noen gjør noe. Og så liksom plutselig helt mirakuløst så skjer det noe i andre enden. Vi jobber døgnet rundt, det gjør vi, men det er sånn. Bærekraftsråd til Nome kommune. Vi har spurt om innspill. Det har vi gjort. Jeg skal gå litt gjennom det nå. Vi har i denne tida som vi har vært sammen her i går og i dag, erfart at dette er et kompleks, en kompleks problemstilling, kan man kalle det, eller kompleks situasjon. Det er mange, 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 mange elementer som skal svares ut, mange spørsmål som skal besvares. Vi har kanskje flere spørsmål enn svar på det nåværende tidspunkt. Men uansett så er dette her da, Fensdagene, et forsøk på å få noen flere svar enn det vi hadde på mandag. Og det føler jeg jo absolutt at vi har klart å få til. Vi har hørt nå fra mange som kan forskjellige ting, og det å sette sammen forskjellige mennesker som kan ulike fagfelt godt, og ulike politikkfelt og så videre, det gjør at vi til sammen får et mer nyansert bilde av det vi holder på med. Det er noen gang sånn at flere hoder tenker bedre enn bare ett. Hvorfor bor folk på Ulefoss? Jo, det er jo fordi det var en gang en vulkan her. Det vet jo alle, og dette her har vi fått godt gjennomgått. Vi vet også at the heat is on, altså nå er trøkket høyt, og det er mange store forventninger der ute. Kanskje også her inne og internt. Men samtidig så, når varmen stiger, så stiger også bekymringsnivået og utfordringsnivået. Og temperaturen i debatten stiger. Det kommer. Vi har snakket om, særlig i går, hva vi får igjen for en eventuell gruvedrift, og vi har jo konkludert med at det som må til er at folk har lyst til å bo her, både dere som bor her nå, og de som potensielt kan komme senere, som Paul snakket om, altså den kompetansen som vi har så veldig behov for. Så har vi snakket også om hvordan drive bærekraftig utvinning av en ikke-fornybar ressurs. Det har vi vært litt igjennom i de dagene her. Så det betyr at nå har jeg på en måte dekket liksom alt det som er sagt, og så skal jeg snakke litt faktisk om noe som noen her, i hvert fall jeg og et par andre som jeg kjenner her, synes er utrolig interessant. Lov og plan. Det blir helt dyr. Vi har altså bærekraft, det er jo tre sånne elementer. Det blir sånn der tro, håp og kjærlighet, men størst av alt er plan- og bygningsloven. Kommunens ansvar i planlegging. Vi har et juridisk grunnlag som vi forholder oss til. Nome har ikke satt av områder til gruvedrift i vår kommunale arealplan, altså kommunens plans arealdel. Og så er det jo sånn at vi har et sånn basis i plan- og bygningsloven. Vi skal fremme og sikre og bidra til bærekraftig utvikling. For det til beste for den enkelte, det beste for samfunnet, og framtidige generasjoner. Og når vi snakker om bærekraft, så snakker vi om en slags loop, ikke sant? Altså det vi holder på med, det skal vi kunne gjøre til evig tid. Det er det virkelige bærekraftsperspektivet. Siden vi ikke har satt av arealer, så er vi nå nødt til å utrede ulike alternative plasseringer av et mulig gruveanlegg. Og da kan vi velge å utarbeide det som en reguleringsplan. Vi kan utarbeide det som en detaljregulering etter hvis man har et areal. Og vi kan utarbeide denne planen som en områdeplan. Så har jo kommunestyret, de har vedtatt at det siste, områdeplan, det er veien å gå. Det snakket jeg litt om i går. En områdeplan, det må konsekvensutredes. Og det vil si at man må identifisere, skildre og vurdere vesentlige virkninger for miljø og samfunn. En sånn områdeplan, den blir jo rettslig bindende for fremtidig arealbruk, og den er også hjemmel for ekspropriasjon, hvis man er klar over det.
Prinsippene som dette juridiske fundamentet hviler på, det bærekraftsprinsippet, så klart. Og derfor så må vi som kommune, vi må sørge for at planleggingen skjer på en måte da, som kommer samfunnet til gode. Og så det sånn at vi har noe som heter forvaltningsloven, og der står det at vi skal forvalte og saksbehandle på en saklig måte. Det skal være forholdsmessig, det skal være likebehandling, habil og forsvarlig. Og det på en måte det. Det den der ryggsekken som vi hele tiden henter opp fra vi som jobber med saksbehandling i kommunen. Så det jo klart at det demokratiske prinsippet, det må følges. Altså hvis ikke så kan vi jo like gjerne overlate utvinning til autokratier. Til land hvor ikke disse tingene blir ivaretatt på samme måten. Så folk som blir påvirket negativt, de skal jo få ulempene sine minimert på ulike måter. Der har vi erstatningsregelverk og så videre. Folk skal få mulighet til å delta i å forme det samfunnet som vi skal leve i. Og de som blir direkte påvirket skal høre spesielt. Og så det til slutt kommunestyret som bestemmer. Så det på en måte gangen i det. Så det også viktig å merke seg at vi som kommune, vi har ikke myndighet etter en del lovverk. Men vi har myndighet etter plan- og bygningsloven. Vi har ikke myndighet etter mineralloven, for eksempel. Det direktoratet for mineralforvaltning som har det. Så når det går på ting som står i mineralloven, så det direktoratet som må svare ut. Forurensningslovverket, der med utslippstillatelse og så videre, da det noen fra Miljødirektoratet til stede her i dag, og det de som forvalter det. Og det samme med DSA også her et eller annet sted, og de har strålevern- og atomsikkerhetslovverket. Det ganske mange kompliserte lovverk rundt det, har jeg forstått, som ikke jeg kjenner så godt det. Det kan dere spørre DSA om. Hva betyr det? Jo, som sagt, så har kommunestyret vedtatt i desember i fjor at det skal utarbeides en områdeplan som dekker behovet for anlegg fra Fensfeltet. Det inkluderer prosessanlegg, det inkluderer deponi, og det inkluderer infrastruktur. Og det skal gjøres i samarbeid med næringsaktørene. Siden vi ikke har satt av arealer i kommuneplanen, så må vi vurdere ulike alternativer. Og for å få til dette her, på en god måte, altså få til å undersøke dette på en god måte, nå snakker jeg ikke om få til gruve, men få til å undersøke om vi skal ha gruve, så må vi nødt til å ha medvirkning. Og da har vi valgt å gjøre et grep som vi har kalt for bærekraftsråd, og det noe nytt. Det har vi ikke, fra direktoratet for mineralforvaltning var her i går, hun sa at det liksom tre sånn gruveprosjekter som de har jobbet med i de siste årene, eller så det stort sett pokverk og sånn. Det betyr at vi har ikke så innmari mye erfaring med denne type ting. Så vi fant ut at okay, greit, vi må prøve å få på plass noe som gjør at folk kommer tidlig til ordet. Så vi valgte å lage bærekraftsråd, og det skal jeg fortelle litt om nå etterpå. Så jo Fensdagene en av våre måter å få mange flinke folk til å komme og fortelle om forskjellige temaer, og forhåpentligvis få inn mange mennesker som har lyst til å høre på det også. Gjøre det litt mer interessant, kanskje, enn et to timers folkemøte på en eller annen onsdag i mai, når du heller kanskje ville vært på fotballbanen sammen med ungene dine. Ungdomsrådet inkludert og jobber aktivt, som dere forsto i går. Ellers så har vi spørreundersøkelser, vi har gjort nå en del verkstedvirksomhet, og vi har også nettbasert informasjon. Men vi jo selvfølgelig ikke ferdig med det. Det blir åpne arenaer fremover, det blir åpen debatt, men det veldig viktig å merke seg at kommunen kan ikke stå for alt. Dette her må være en samfunnsdiskusjon, for det handler om alle aspekter i samfunnet. Det vi skal gjøre, det å lage en god ramme for å samtale og diskutere, og så må vi gi ut god informasjon om det vi vet. Understreker det vi vet. Vi vet ikke alt, og vi vet ikke alt ennå. Og det ikke alt vi som kommune heller har ansvaret for, som jeg sa. Det å lytte til innbyggerne, også de med lav stemme, det utrolig viktig for oss. Å tenke og vurdere helhetlig, og så skal vi ta hensyn til viktige verdier. Og selvfølgelig arbeide til det beste for kommunen og de ulike interessene som finnes. Det betyr ikke at vi kan være enige med alle. Noen vil oppleve her antagelig å ikke føle at de blir
at vi enige alle sammen I det de ønsker. Sånn det bare. Dette her litt sånn tidsprosessen som vi jobber etter nå. Som dere ser, så skal vi I gang med forhandlinger med de aktørene som dere har møtt her, om en samarbeidsavtale som skal vedtas I kommunestyret, og deretter så kommer planinitiativ og plan, selve planprosessen. Den ganske sånn standard. Men før vi har gjort det, så har vi altså da valgt å ha bærekraftsråd. Og det I forkant egentlig av hele prosessen. Så det betyr at vi tok den runda der før vi startet med planinitiativ og sånn. Så har jeg jo fått høre at det for tidlig. Men samtidig så får jeg høre at det for sent. Jeg får høre at det for mye. Jeg får høre at det for lite. Jeg får høre at det for detaljert, at det for overordnet. At det for nytt, men også at det for tradisjonelt. Det forteller meg en ting. Jeg har truffet rett midt I blinken. Veldig balansert på andre år. Ingen helt fornøyd. Og det betyr mest sannsynlig at jeg sånn cirka da, traff midt I blinken. Kanskje. Kanskje ikke. Kanskje vi gjorde feil. Vet ikke. Det jeg vet I hvert fall at jeg kjempefornøyd, for jeg har fått så mange hoder til å tenke sammen med meg. Jeg hadde ikke klart å finne på så mange spørsmål alene. Som det bærekraftsrådet har kommet med til meg, og det har vært utrolig nyttig. Bærekraftsrådet, de skulle, altså det vi skulle med bærekraftsrådet, det var å skape et plass og et rom for at innbyggerne skulle få lov til å komme og gjøre opp sin egen mening, fremme diskusjon og informasjon, vi skulle få kunnskap om hva som viktig for nomeherringene, skape en offentlig samtale som preget av respekt. Det kjempeviktig, for det ikke bare ett alternativ og en mulighet her. Det en kompleks problemstilling, og det ønsket vi å få løftet opp og fram. Og så ønsket vi selvfølgelig å høre hva folk var opptatt av og bekymret for, og så videre. Og så ønsket vi å gjøre dette som en øvelse hvor ikke interessene var representert. Og derfor så tok vi ikke med kommunestyret, vi tok ikke med næringsaktørene. Det var bare folk I Nome. Og det måtte være ha den tilknytningen. Og det kunne vi sikkert gjort annerledes. Men vi vet jo at det kommer møter, at det kommer arenaer hvor alle disse andre representerer, blant annet her. Her kommunestyret og næringsaktører til stede. Så det var et forsøk, og jeg håper jo at de som var der, at de hadde nytte og glede av det. Vi holdt på I mange møter. Vi hadde ett fellesmøte først, hvor vi hadde informasjon, og deretter så hadde vi to møter med hvert av råda, ett på økonomi, ett på miljø og natur, og ett på samfunn. Og så møttes de igjen, alle tre råda, til to fellesmøter til slutt. Så det var ganske omfattende, og folk brukte mye tid på dette her, og det jeg utrolig takknemlig for. De fikk en oppgave, fordi det veldig vanskelig på en måte møtes og skulle diskutere sånne ting som dette her uten å ha en knagg og henge dette på. Hva det vi egentlig diskuterer? Og så ønsket vi å vise at ved å diskutere disse ulike områdene, som dere også så ungdomsrådet presenterte I går, ved å begynne å diskutere disse områdene, så får vi fram nyanser I diskusjonen. Fordi hvor det løfter nemlig en diskusjon, ikke bare om hvor, men først og fremst om hva og hvordan det vi skal gjøre dette her. Fordi vei I det ene området vil ikke bety det samme som vei I det andre området, og en støy der vil ikke bety det samme som støy der. Og sånn det, sånn det vi kunne diskutere rundt disse områdene når vi hadde en knagg å feste det på. Og så kommer vi jo ikke borte fra at før og siden så skal det jo plasseres et sted, hvis det skal bli noe. Så tilbakemeldingen, den gikk jo blant annet da på, her det jo delt på de tre rådene. Det var dyreliv, flora, vern, vassdrag, deponi, avrenning og så videre fra natur og miljø. På økonomi så var det synergi, ringvirkninger, statlig selskap, kraft, kostnadsfordeling og så videre. Samfunn diskuterte støy, støv, sentrumsutvikling, konfliktpotensial, omdømme. Så her var det veldig, veldig mange ting som kom opp. Så kan man si, hva egentlig på en måte forskjellen på det vi gjorde her,
og det som en lovpålagt konsekvensutredning. Se litt på hvordan vi tenker prosessen da. Her har vi et eksempel. Her har vi tegnet inn et område på kartet. Og det vi gjør her at vi gjennomfører en kartbasert tiltaksanalyse. Da får vi litt oversikt over hva vet vi i dag. Hva ligger inne i systemene våre i dag. Så bestiller vi en konsekvensutredning da, på det området for eksempel. Og så får vi oversikt over hvilke konsekvenser som skjer. Altså hva blir det til hvis vi legger det her. Men en konsekvensutredning det gir ikke alle svar på hva det området der vil endre eller forsterke av det som nomæringene opplever som sitt sted. Og identitet, det en utrolig sterk driver. Så derfor så det viktig også å spørre, ja, hva skjer med sentrum da? Hvordan opplever vi, hva skjer vi med utvikling av lokal kompetanse? Hva skjer med vår attraktivitet? Hva skjer med vårt omdømme hvis det blir her kontra et annet sted? Og det var det vi ønsket å på en måte få løftet opp med bærekraftsrådet. En konsekvensutredning, den lovpålagt. Altså det her det du skal utrede når du kjører en konsekvensutredning. Og så kan bærekraftsrådet på i tillegg. Her noen av de. Det en lang liste. Innbyggeropplevelse, omdømme, nåværende innbyggere, tilflytting og så videre. Det står jo ikke i KU-forskriften. Så derfor så var det viktig at vi fikk på plass også en del andre ting før vi starter og begynner å undersøke disse områdene. Hva med gevinst, altså følelsen av tap eller gevinst i en sånn prosess? Det sier heller ikke KU-forskriften noe om at vi skal undersøke hva nomæringer opplever at de taper hvis man plasserer et gruveanlegg her, eller en grønn mineralpark. Jo, nei, da kan vi for eksempel hvilke alternativer best egnet til å utvikle tjenester, tilbud, kompetanse og arbeidsplasser lokalt. Hvilke eventuelle justeringer kan gjøre konsekvensene til å leve med? Hvordan skal vi bygge og plassere infrastruktur som påvirker andre områder og funksjoner i NOME? Hvordan utvikler sentrum seg med alle disse ulike alternative områdene som dette kan plasseres på? Hvilke krav bør vi stille? Og hvordan skal verdiskaping skje? Bare noen av de rådene vi fikk. Som sagt, flere hoder tenker mye bedre enn dette. Jeg fikk opp spørsmål og problemstillinger som ikke jeg hadde klart å produsere alene. Og jeg tror neppe kanskje vi på kommunen hadde klart det sammen heller. Men når vi får hjelp av innbyggerne våre, så klarer vi det sammen. Vi har jo en del premisser for videre planlegging. Vi vil jo at det skal gi mest mulig positive ringvirkninger og minst mulig negative konsekvenser. Det har kommunestyret vedtatt at vi skal velge å gjøre på den måten. Vi vil også at grønn mineralpark skal være grønn. Hva ligger i det? Det må vi også diskutere fremover. Men vi har snakket om tidligere her at det med å gå fra utvinning til gjenvinning på ett område for eksempel utrolig viktig. All gruverelatert virksomhet skal samles på ett sted. Det har vi som et premiss. Dette ligger i vedtaket fra kommunestyret i desember. Vi skal bygge opp under FNs bærekraftsmål. Vi har ikke valgt å gå for en åpen gruve. Det har blitt diskutert her litt tidligere også. Og så ønsker vi å ha minst mulig naturinngrep. Og ikke minst så spiller vi jo over til aktørene at Towards Sustainable Mining, altså TSM-protokollen, skal følges. Det har vi vært veldig tydelige på. Så summa summarum så har vi en del premisser som vi ønsker å framholde i den videre planleggingen på Fensfeltet. Litt sånn oppsummert her. Kommunens lovpålagte arbeid jo det vi tar utgangspunkt i, det ramma vår. Litt loven, grunnlaget og prinsippene bak har jeg jo gått igjen litt gjennom. Veldig, veldig sterkt fokus på mest mulig positive ringvirkninger og minst mulige negative konsekvenser. Bærekraftsrådet var et forsøk fra vår side, og jeg sier var, det var egentlig litt feil, for vi har jo tenkt å ha flere av de. Men det et forsøk på, det vi har hatt nå har vært et forsøk på tidlig dialog om verdier og ting som viktige for videre diskusjon. Og det vi kommer til å ha neste gang jo forhåpentligvis da en mye mer
kunnskapsbasert bærekraftsråd, hvor vi kan gå inn på det som da kommer av utredninger, se på hva greit, hva vil vi egentlig med dette her? Fungerer det? Fungerer det ikke? Og så skal vi forsøke å ha en god samtale om veien videre for noe med. De utredningene de starter vi med nå I sommer, og det gjør at vi I løpet av høsten forhåpentligvis vet veldig mye mer. Men I mellomtiden så skal vi fortsette, og etter det også, etter at vi får utredninger, så skal vi fortsette med å lage møteplasser, alla den her, alla bærekraftsrådene, og arenaer for diskusjon og dialog. Men det en utfordring til dere alle sammen. Dere sitter I lokallag av politiske partier, dere sitter I idrettslag, dere sitter I velforeninger og så videre. Vær med og skap den samtalen. Så skal jeg prøve så godt jeg kan å komme ut på besøk og informere alt jeg klarer. Døgnet har bare 32 timer for meg, så det betyr at noen av dere må kanskje vente litt. Jeg prøver så raskt jeg kan å komme. Men når alt kommer talt, så det jo kommunestyret som skal ta den endelige beslutningen. Og det håper vi at skal skje I løpet av ikke så alt for lang tid, sånn at vi kan få landa den, sånn at vi kan få litt ro. Vi I mellomtiden så gir jo vi en del informasjon. Nå har vi blant annet en podcast som vi holder på å lage. Men alt vi snakker om rundt Fensfeltet, det derfor jeg måtte ta med det fine bildet der, Fensfeltet under overflaten. Vi har jo Fensdagene, vi har fensfeltet.no, nettside, Facebook, bærekraftsråd som sagt, og podcast. Alt vi snakker om, det følger opp vedtatte strategier. Som kommunestyret har bestemt. Og vi holder fokus på at NOME, det nært og godt, og det skal fortsette med å være nært og godt for alle som bor her nå og I fremtiden. Og så har jeg lyst til, jeg vet tiden har gått ut, men jeg skal ta en liten ting til før det blir oppsummering og takk og så videre her. Fensfeltet ligger bare I NOME. Fensfeltet ligger ikke bare I NOME. Og uansett om det blir gruve eller ikke, noen av dere har hørt meg si dette her før, Fensfeltet jordbæra våre. Vi kan selge de jordbæra til hele verden. Folk kommer fra Brasil for å ligge I veiskjæringene her og se på stein. Seriøst! Vi har en kjempeskatt. Om vi velger å grave den ut eller ikke. Om vi velger å lage gruve eller ikke. Om det blir gruve eller turisme eller hva som helst. Jordbæra våre, vi må selge dem på aller beste vis. Så skulle jeg si takk. Men det ikke takk for meg. Jeg må bare si, vi har et kjempeteam her. De ser ikke dere. Jeg ser dem. De løper rundt her som sånne maur. Og de like blide alle sammen. Trygve, jeg måtte ta med det bildet av deg. Jeg vet ikke hvor du sitter her. Jeg beklager. Det var så morsomt. Du kom syklet oss fra Bø. Hele den gjengen her med på å lage fensdagene til det der. De har gjort en kjempejobb. Og jeg synes de fortjener en skikkelig, skikkelig stor applaus. Det Creative Mill Event. Det Vera Kommunikasjonshus. Det Smakerverket som har levert maten her. Det Øvreverket Spiseri som vi har vært og spist på I går og skal noen av oss I dag. Trygve, NO. Madsen Visuals, som skal sørge for at dere får film fra alt dette her I etterkant. Samfunnshuset. Kjempe mange folk fra Samfunnshuset her. Tusen hjertelig takk.